Er du fin da? Helvete. Er videoblogger? Videoblogger, ikke faen. Du kommer på bloggen min. Ja, det gjør du. Nå ble det voldtatt. Nei, ja, på hånda. Becky, hvor skal du? Ja, jeg hørte det. Fortell. Hva skal jeg fortelle? Han er med. Ja, de er Vi er fortellerkjempe. Han der? Har fest. Og vi er helt edru. Ja. Vi drikker ikke. Vi er flinke. Ja, nå varmer jeg her. Og smakte vi nettopp noe veldig digg. Hva var det? Det var en smoothie lagd av vanilje. Banan og vanilje. Og Og sånn kakaopulver. Så mikser du det om til smoothie. Å, herregud, det er godt. Det var dritgodt. Hør på sjefen. Ja! Så er det Han er kokken. vaniljeis, og så er det melk, og så er det litt kakao på sånn O'boy-pulver. Det er dritgodt. Og banan. Jeg sa det. Du er flink. Skal vi legge den i fryseren? På meg. Jeg skjønner. Det er det is. Ok, det er ikke vin inne. Må ikke legge det ut. Du er nok å drikke Den det, har vet eller faen ikke her. Jeg skal legge det ut. Det blir lagt ut. Er de på Facebook da? Skal vi gå opp? Vi kan gå opp på cirkusen her. Kan vi komme forbi litt? Du Grann? trenger ikke være med. Det er på en blogg. Min blogg. Out of fucking control. Hallo! Videoblogg. Hva skjer? Er det flau bare fordi det er kamera foran det? Nei. Ja, men det er sånn når det er kamera foran alle, så blir det... Sunpower. Kan du Ja, ta bilder av meg? jeg filmer. Det blir så minne for life det her. Jeg legges ut på en blogg det her. Ja, min blogg. Nei! Det er folk begynner å le. Christian Sunpower, ikke sant? Ja, sant. Ja. Er dere det gøy? Ja, jeg kommer det. Hva er det som skjer i stua? Skal du Det være er med? ingen der. Ja, men det er ingen i stua. Hei. Where we going? Kanskje jeg skal bare stoppe da.